Takk for at jeg har fått komme, og god morgen. Jeg er bedt om å si noe om kunnskapsbasert praksis, da relatert til helsestasjon og skolehelsetjenesten, og til arbeidet med den nye retningslinjen. Men siden jeg er først ut, så er det først naturlig å si noe om bakgrunn, forutsetninger og premisser, for dette gir bakteppet for retningslinjen, og deretter skal jeg si noe om kunnskapsbasert praksis generelt og i retningslinjearbeidet på 15 minutter. Jeg jobber nå på Folkehelseinstituttet og har en doktorgrad, og derfor har jeg vært litt ekstra opptatt av dette temaet, men jeg står her i dag fordi jeg har vært med da som arbeidsgruppeleder, som Ellen sa. Helse- og skolehelsetjenesten er en lovpålagt tjeneste hjemlet i helse- og omsorgstjenesteloven. Det vet alle som sitter her. Innholdet i tjenesten er nærmere regulert og ganske detaljert beskrevet i en egen forskrift. Formålsparagrafen i forskriften sier klart og tydelig at formålet til helsestasjon og skolehelsetjenesten er å fremme psykisk og fysisk helse, og fremme gode sosiale og miljømessige forhold, og forebygge sykdomsskader, og har lagt klare føringer for retningslinjearbeidet. Andre viktige forutsetninger og premisser for helsestasjon og skolehelsetjenesten og for retningslinjearbeidet har vært at tjenesten er og skal være lett tilgjengelig og oppleves som et lavterskeltilbud for barn, ungdom og deres foreldre. Dette er viktig fornuftsbaserte. Skal vi se. Går jeg tilbake. Dette er viktig fornuftsbaserte prinsipper for å kunne ivareta formålet med tjenesten og for at tjenesten skal løse oppgavene sine på en forsvarlig måte. Videre skal barn og ungdom og deres foreldre kunne henvende seg uten avtale eller henvisning, såkalt drop-in. Og tjenesten skal være kostnadsfri for brukerne, altså gratis. Retningslinjearbeidet har også vært styrt av flere viktige overordnede føringer, blant annet at tjenesten er og skal være en aktør i folkehelsearbeidet. Helsestasjon og skolehelsetjenestens kontaktflate mot alle barn og unge og deres foreldre gjør at tjenesten har potensialet til å nå alle, uavhengig av sosial tilhørighet. Universelle tiltak og tidlig innsats er viktige prinsipper for å utjevne den sosiale gradienten i helse, inkludert det å kunne tilby utvidet oppfølging for de med ekstra behov. Å tydeliggjøre nødvendigheten av tverrfaglig samarbeid og samhandling har vært en målsetning. Et sterkt fokus på forebygging, avverging og avdekking av vold, overgrep og omsorgssvikt er i tråd med opptrappingsplanen mot vold og overgrep, og også tidligere politiske føringer. Tjenesten skal ha en rolle og kan bidra til økt gjennomføring i videregående skole, og det har vært en gjennomgående fokus i utarbeidelsen av retningslinjen for alle deltjenestene. Lovverket med forskriften og disse overordnede føringene har lagt premissene for retningslinjearbeidet og de områdene det er utarbeidet anbefalinger på. Og hvorfor skal vi ha retningslinjer? Og hvorfor skal vi ha nasjonalfaglig retningslinje? Og hvorfor skal vi ha en retningslinje for en hel tjeneste? Helsedirektoratet utarbeider nasjonalfaglige retningslinjer for at de skal bidra til kvalitetsforbedring og redusere uheldig eller ikke ønsket variasjon i tjenesten. For helsestasjon og skolehelsetjenesten innebærer dette at brukerne skal få et likere tilbud, de skal vite hva de har rett på og hva tilbudet innebærer. Ledere i kommunen og i tjenesten skal vite hva tjenesten skal, bør og kan tilby, og hvilke praksis som kreves på ulike områder. Og den ansatte skal vite hva som er hans eller hennes ansvar.
Retningslinjen skal videre begrense unødvendig eller feil bruk av ressurser og sikre riktige prioriteringer og løse samhandlingsutfordringer. I retningslinjen har det blitt lagt vekt på å tydeliggjøre føringer for hvem tjenesten bør samarbeide med og hvordan, for å bidra til å sikre helhetlige tjenester. Retningslinjen er normerende og retningsgivende, og en retningslinje er et sentralt styringsdokument i virksomhetsplanleggingen. Retningslinjen skal bidra til at tjenesten driver en kunnskapsbasert praksis. Men hva betyr en kunnskapsbasert praksis? Hva legges i det? Og hva betyr kunnskapsbasert praksis i en retningslinje for en hel virksomhet? Det kan nok avhenge av hvem man spør, men i vid forstand så krever det en praksis i helsestasjon og skolehelsetjenesten som er drevet av og forutsetter kunnskap om flere ulike faktorer. Blant annet lovverket. Man krever kunnskap i å samarbeide med andre, for eksempel de ansvarlige for kommunens folkehelsearbeid, skolen, barnehage, PPT, psykologitjenesten i kommunen, NAV, barnevern og BUP, for å nevne noen. Det kreves kunnskap i å kommunisere. Gode relasjonsferdigheter og kommunikasjon er et av de viktigste verktøyene i tjenesten. Videre er et kunnskapsbasert folkehelsearbeid avhengig av at vi har kunnskap om hva som er de viktigste helseutfordringene for vår populasjon. Omfang av disse, konsekvenser og årsaker. Hva er det som skaper uhelse, og hva er det som fremmer helse? Folkehelseloven pålegger også tjenesten å bidra til at kommunen har nødvendig oversikt over helsetilstanden i befolkningen, og de positive og negative faktorene som kan virke inn på denne. Å drive helsefremmende og forebyggende arbeid krever i tillegg kunnskap om teorier, modeller og metodikk utover det individrettede kliniske arbeidet. Og så krever kunnskapsbasert praksis kunnskap om hva som virker. I retningslinjemetodikk er det dette siste. Kunnskap om hva som virker og kunnskap om effekt av tiltak og intervensjoner som ofte menes når man snakker om kunnskapsbasert praksis. Det er videre beskrevet som en bevisst og skjønnsmessig bruk av forskningsbasert kunnskap i utarbeidelse og gjennomføring av tiltak. Skjønnsmessig fordi forskningsresultatene må vurderes opp mot lokale forhold, kontekst, prioriteringskriterier og verdier, gjennomførbarhet og ressursbruk. Mange av anbefalingene i retningslinjene for helsestasjon og skolehelsetjenesten er forankret i forskrift til tjenesten og andre føringer. Men når anbefalingene i hovedsak er basert på problemstillinger som vi må gå til forskningen for å finne svar på hva som virker, tilsier en kunnskapsbasert praksis og retningslinjemetodikken at man begynner med å definere hva en trenger kunnskap om. Det er sentralt å definere hvilken utfordring anbefalingen skal løse, og det må utarbeides en presis problemstilling, som vi uttrykker som PICO-spørsmål, og de finner dere i retningslinjen. Problemstillingen må presisere hvilke tiltak ønsker vi å undersøke effekten av, og for hvem, og sammenlignet med hva. Deretter går vi til biblioteket for å få hjelp til å søke etter litteratur, forskningslitteratur. Vi ønsker å finne ut av om det finnes systematiske kunnskapsoppsummeringer, reviewartikler, meta-analyser eller allerede utarbeidede kunnskapsrapporter som besvarer spørsmålet vi trenger svar på. I retningslinjearbeidet har vi primært søkt etter oppsummert forskning, fordi slik forskning trekker en samlet konklusjon fra flere studier på samme område. Vi kan derfor være sikrere på at svaret holder vann, at vi kan stole på det,
enn dersom vi lener oss kun på en enkeltstudie. Det settes også krav til hvilket design studiene i den oppsummerte forskningen skal ha. Randomiserte, kontrollerte studier er gullstandarden for å kunne dra gode konklusjoner om effekt og sammenheng mellom årsak og virkning. Neste steg er å vurdere den oppsummerte litteraturen. Er den av god nok kvalitet? Da bruker vi standardiserte sjekklister utarbeidet av Kunnskapssenteret og Retningslinjesekretariatet som spesifiserer en rekke kriterier som skal oppfylles for at vi kan være så sikre som mulig på at konklusjonene er til å stole på. Deretter så bruker man verktøyet GRADE. Og det er en standardisert metode for å utarbeide og presentere effekten, evidensen og kvaliteten på forskningsdokumentasjonen. Vi bruker GRADE for å vurdere hvor stor tillit har vi til svarene som forskningen gir på et bestemt spørsmål. Og hvor sikre kan vi være på at det å følge en anbefaling gjør mer nytte enn skade? Og dette er en transparent prosess, og oppsummeringen av evidensen og evidensprofilene ligger som tabeller i retningslinjen. Deretter involveres arbeidsgruppen i det som kalles design-prosessen, som er en forkortelse på noen lange ord som jeg ikke prøver meg på nå, men som er en steg-for-steg-prosess for å gå fra kunnskapsgrunnlaget til å formulere anbefalingene. Design bidrar til å strukturere diskusjonen i arbeidsgruppen og til at både forskningsgrunnlaget samt erfaringen fra klinikere og brukere blir vurdert før man kommer frem til styrken på anbefalingen. Og styrken på anbefalingen blir uttrykk som enten en svak eller sterk anbefaling, og det igjen avhenger av kvaliteten på dokumentasjonen som er blitt vurdert, hvor stor nytte man anser at tiltaket vil ha, sett opp imot mulige negative konsekvenser, om det i arbeidsgruppen er enighet om verdier og preferanser knyttet til anbefalingen, og ressursbruk. Det vil si eventuelle positive effekter er verdt kostnadene. Denne steg-for-steg-prosessen som er standardisert og transparent er en fremgangsmåte som er omstendelig, men den skal være med å sikre kunnskapsbaserte anbefalinger basert på den beste tilgjengelige kunnskapen. Og da vil jeg bare benytte anledningen til å takke alle arbeidsgruppedeltakerne som har vært med i arbeidet, og så til alle dere andre som sitter her i salen. Lykke til med implementeringen og bruken av retningslinjen.